Hva skjedde med dinosaurene da? Jo, det viktigste å huske på, det er at dinosaurer ikke er noe annet enn dyr, og at det ikke er millioner av år mellom dinosaurene eksisterte og menneskene. Hvordan vet vi det? Jo, det vet vi fordi det står at Gud skapte himmelene og jorden og alt som er i dem på 6 dager. Det vil si at når han skapte landdyrene, så skapte han dinosaurene der, og når han skapte havdyrene, så skapte han dinosaurene der. Og hva skjedde med dem da? Jo, først og fremst må vi vite at de var faktisk med på arken. Hvorfor vet vi det? Jo, fordi Noah fikk beskjed om å ta med seg 2 av hvert slag. Etterpå så er det store naturkatastrofer, og mange av dinosaurene har dødd ut av de. Noen har også dødd ut av andre naturlige årsaker, men vi vet at de levde etter flommen. Hvorfor det? Jo, fordi de er både beskrevet i Jobbs bok, som mest sannsynlig er etter flommen, og i salmene. I salmene er det også beskrevet i 74 at Leviathan blir tatt som føde for ørkenens folk. Her er det mye spennende. Vi har ikke tid til å gå gjennom alt, men det er mye gøy.